Stavanger, the most beautiful city in Norden. Ja, men nyheten om det som har skjedd i Spania. Muslimsk terrorangrep på to steder. Er det ikke lett å lage en morsom VR-blogg fra Stavanger? Det blir i alle fall litt sol på formiddagen, og så kommer regnet i kveld, og så skal det være det med det vanlige været. Nå må vi finne en løsning på denne muslimske terroren. Det må rett og slett bli forbudt å være muslim. Vi må stenge alle moskéer. Vi må forby alle muslimske symboler som hodeplagg og den slags. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap holdt ut uten oppmerksomhet. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.